Alexander Gabrielsen, 10 år i Sandefjord fotball. Mange begivenhetsrike matcher og mange begivenhetsrike år. Hvordan har reisen vært? Den har vært opp og ned. I form av resultater i sammen med spillerne så har det jo vært opp og ned. Vi har rykt både opp og ned 3 ganger mens jeg har vært her, så det har vært en skikkelig berg- og dalbane. De siste 3-4 årene for min egen del har vært kronglete. Med skadene og det jeg har vært igjennom så har det vært ganske tøft, men det 10 år som jeg setter utrolig stor pris på. Du, vi skal komme litt tilbake til det, men først og fremst, hvordan startet det hele med deg og fotballagsalder? Du må ta en liten oppsummering av det. Ja, det startet i min moderklubb som heter Randaberg. Jeg spilte fotball rett etter jeg kunne gå, holdt jeg på å si. Jeg har alltid hatt fotball på maten, som jeg sier, i Stavanger. Og spilte i hagen og spilte med kompiser helt fra tidlig, og så begynte jeg i Randaberg når jeg var 6. Fortsette der og var en del av en veldig bra gjeng der, blant annet Iven Austbø. Helt opp til jeg var 15, snart 16 år. Du, så ble det Viking. Si litt om hvorfor og hvordan. Grunnen til at jeg dro til Viking allerede som 16-åring var fordi at jeg syntes tilbudet der var bedre. Jeg hadde allerede fått lov å begynne å trene med Randaberg sitt A-lag i 3. divisjon. Men der og da så var juniorlaget til Viking faktisk sterkere enn det Randaberg sitt A-lag var, så og tilbudet om å trene der i sammen med å gå på St. Svithun videregående skole, det var vanskelig å takke nei til, så det ble Viking i løpet av sommeren 2002, tror jeg. Så ble det noen matcher med flagget på brystet også. Si litt om det. Ja, fantastiske opplevelser. Jeg var med helt ifra U17. Og fikk en del landskamper opp til U19, og så fikk jeg 11 kamper for U21. Og har spilt mot noen ganske store stjerner, og fått testet meg mot mange av de som i dag beklær drakter, som kanskje ikke kommer her med det første, men som har vært utrolig spennende, og noe å se tilbake på som jeg er stolt over. Hvem har vært forbildet ditt når det gjelder fotball, Alexander Trondheim? Det startet med Roger Nilsen i Viking, som var mitt store idol. Jeg begynte å gå på stadion rundt 90-91. Og han var en ung og fremadstormende midtstopper i Viking, og tøff og en fantastisk venstrefot. Så han var en av de som jeg virkelig så opp til. Og så gled det litt over fordi jeg fikk lov å spille i sammen med Brede Hangeland. Han var jo bare 4-5 år eldre enn meg, men å studere han hver eneste dag, det var på nært hold. Det var fantastisk. Så det er de to som skiller seg mest ut for min del. Du har vært forsvarsspiller hele livet, eller stemmer det med Kladden? Jeg startet som midtbanespiller i Randaberg, og så hadde jeg et par år på høyre kant i Randaberg også. Jeg vil nesten ikke tro det, men jeg var en liten driblekant, og så kom jeg i puberteten, så var jeg plutselig en lang midtstopper. Men jeg kom faktisk opp i A-stallen i Viking da, som en midtbanespiller. Og så gikk det et år og to, og så fikk jeg spille i andre divisjonen for Viking 2, og da ble det stopper, så har vært primært stopper. Så. Vi må bla oss litt tilbake i historien, Alexander, og tenke på hva du har vært med på i Sandefjord fotball. Jeg tenker på du begynte å spille på Storstadion, og nå sitter vi på et fantastisk anlegg. Hvordan synes du opplevelsen har vært oss og sånn utviklingsmessig for klubben, sett med dine øyne? Det har egentlig gått litt sånn opp og ned etter resultatene, men jeg kom jo her en uke etter de hadde åpnet stadion. Vi holdt ned med Brakka. Det føltes veldig rart ut, for jeg kom her som en bortkjempte 20-åring fra Stavanger som var på Vikingstadion, som var en fantastisk stadion. Og jeg lurte litt på hva jeg hadde kommet til her med brakker og kjøttkager til lunsj hver eneste dag, som gjerne var servert av Tor Vidar Hem. Så det var litt sånn andre former enn jeg var vant med. Men det tror jeg var bra for meg, å komme en plass der jeg ikke hadde alt servert på et fad. Så har du opplevd trenere som har kommet og gått, og si litt om dine opplevelser rundt det. Jeg vil jo gjerne takke Thor da, for at det var han som hentet meg og som hadde tro på meg. Så fikk jeg ikke lov å være i sammen med han mer enn et år før han føg ut portene, men
Jeg har mye å takke han for at han, han var den som ga meg tillit tidlig. Og så kom Patrick inn, og Patrick kom inn og var helt rett mann på den tiden. Med struktur i leddet og en stram 4-4-2 og litt annet treningsinnhold enn det vi hadde de årene før det. Så han var perfekt akkurat da. Han sto vel i baugen der i nesten 3 år. Så synes jeg, nå skal jeg være helt ærlig, så synes jeg han mistet litt gnisten. Han var fantastisk i det første halvannet året. Veldig bra med grupper, veldig solide treninger. Og så var det akkurat som både han og spillergruppen ble litt fornøyd med at vi hadde gjort kanskje den beste sesongen i Tippeligaen som klubben hadde gjort. Og da var det på rett tid at det ble et skifte der også, faktisk. Så kom Arne Sandstø inn, som var en helt annerledes enn Patrick, kom inn med masse humør. En trener som jeg satte veldig høyt, en skikkelig fagsterk og ikke minst en fantastisk person. Fikk vel egentlig ikke de resultatene som vi skulle ønske. Vi sleit litt i en 3-4 års periode der med å ta det siste steget med å rykke opp. Og det var synd. Og litt sånn som med Patrick var perfekt å komme inn etter Thor, så var egentlig Lars det samme når han kom etter Sandstø. Han kom inn med struktur, veldig klar plan, og ting var begynt å bli litt komfortabelt. Og så var det bare pang opp på første forsøk, og struktur og alt var, ja, bygde seg opp til å bli det det er i dag da. Et veldig sterkt kollektiv og en klubb som er i rivende utvikling. Vi må innom litt høydepunkter, Alexander, og du har vært med på mye. Hvis du skal liksom ta en sånn kjapp oppsummering i hodet ditt nå når vi sitter her, hva har vært høydepunktene for deg i Sande på fotball? Det høydepunktene for meg i Sande på fotball, hvis jeg skal være helt ærlig, så er det faktisk menneskene. Alle de jeg har truffet, altså spillere, støtteapparat, supportere, administrasjon, folk som jeg har truffet utenfor fotballen, Tore Holden, mann på gader, i butikken, på treningssenteret, naboer, altså bare folk som jeg har truffet gjennom det å være, eller representere Sandefjord fotball. Det er det jeg sitter mest igjen med, faktisk. Og så har vi hatt noen fantastiske øyeblikk med opprykk først eller andre år jeg var her. Det var veldig spesielt. Da var jeg jo 22 og hadde en god sesong. Det var veldig spesielt. Og så opprykk i 2014 var det vel. Med Lars, det synes jeg var... Det var vel høydepunkter, sånn rent sportslig sett. Du, vi må innom det du så vidt var inne på i stad, Alexander. Særlig de siste årene har det vært veldig mye skadeplaga. Hva har det gjort med deg? Det har jo utvilsomt gått litt på psyken i perioder. Den verste perioden hadde jeg vel for, det er vel knapt år siden nå. Der jeg var ute i 11 måneder i strekk, og det var skikkelig tungt, altså. Og det merket nok folk rundt meg også, at jeg gikk litt slukere rundt og syntes det var litt vondt å gå opp på treningssenteret når de andre gikk ut og trente. Det var tungt. Samtidig så kom jeg meg igjennom det og kom styrke ut av det. Så har jeg plundret i ettertid også, og det er jo derfor da at jeg velger å stå av etter denne sesongen og si at nok er nok, og at fotballkarrieren min har kommet til veis ende. Er du helt definitiv på det? Det er jeg helt definitiv på. Kroppen min har tålt mye og fått mye bank opp gjennom året. Og nå tror jeg det er stort sett ervev igjen inni der. Så denne sesongen her blir min siste. Men Alexander, du er jo født et helt annet sted enn her, og du bor i Sandefjord. Hvor går veien videre nå? Du har jo blitt pappa. Ja. Det er jo fantastisk moro. Ja, men hvordan blir det med Alexander Gabrielsen og Sandefjord? Vi har jo bestemt oss da for å bli her noen år til. Hanne, som er gift med, hun jobber i Rambøll i Nærbostøb. Trives vanvittig godt det. Lille Oliver, 3 måneder, og... Jeg synes at han skal få lov å være i Sandefjord et par år til. Vi trives utrolig godt. Har gjort det siden dag 1. Hanne kom for 4 år siden og har trivdes veldig godt siden. Og har et fint nettverk rundt oss. Så
Vi kommer sikkert til å flytte tilbake til Vestland og Stavanger på et tidspunkt, men per I dag så nyter vi livet I Sandefjord og ønsker å være her noen år til. Du, helt til slutt, Alexander, hvor går veien videre for deg nå da, rent både altså med livet ditt? Det også jo litt sånn et godt spørsmål. Jeg har vel tre sånne bolker jeg skal følge alltid på seg. Det skole, jobb og fotball. Jeg har jo sagt at jeg gir meg nå som fotballspiller, så da blir det å fortsette med den trenerjobben som jeg har gjort. Der ønsker jeg å prøve å påvirke folk fra gutter, fra små gutter og jenter fra Vestfold til å møte drømmen sin. Akkurat nå så jobber jeg jo med G16 og litt I sammen med SVGS. Og trives utrolig godt I den jobben der. Jobber med fantastiske gutter og gode kolleger. Og så det litt sånn skole. Jeg tenker idrettslærer kanskje på sikt. Det I hvert fall en tanke jeg har. Og så det litt sånn jobb. Der har jeg sitter ikke her med den... Jeg sitter ikke her med Kanmag, men jeg er I hvert fall åpen for hva som ens kunne komme... Langs veien holdt jeg på å si, så hvis det noen som kunne tenkt seg Alexander Gabrielsen I teamet sitt, så hadde det vært gøy da. Du, hva vil du at Sandefjords befolkning skal huske, og, som skal stå igjen etter deg I Sandefjord og fotballkarrieren din, Alexander? Hva håper du på? Jeg håper at egentlig at ikke fotballspilleren Alexander Gabrielsen som folk husker. Mer personen. En som gav seg selv og en som var positiv uansett og en som alltid tok vare på de som var rundt han og det håper jeg at folk kan huske og så har vi hatt noen magiske øyeblikk på banen også men de ikke så viktige for meg I det store det hele Du, jeg vet jeg har hele Sandefjord og vel så det med meg når jeg sier tusen takk for alt du har betydd og alt du betyr for klubben Alexander, takk skal du ha Tusen takk for det